Kapittel 26. Men Jobb tok til ordet og sa: «Hvordan har du gitt den kraftløse hjelp? Hvordan har du reddet den maktesløse arm? Hvordan har du gitt råd til den som mangler visdom? Hvordan har du gjort mange vise råd kjent? For hvem har du kunngjort dine ord? Og hvilken ånd er det du taler av? De dødes ånder skjelver, de som er under vannene og bor der. Dødsriket er åpent foran ham, og fortapelsen ligger utildekket. Han strekker Norden ut over det uformede rom. Han henger jorden fast i tomheten. Han demmer opp vannene i sine tjukke skyer, men likevel brister ikke skyen under disse. Han dekker sin trones åsyn i det han senker sin sky over den. Han tegnet opp himmelranden på vannoverflaten, ved grensen for lys og mørke. Himmelens søyler skjelver, de er skrekkslagne over hans tukt. Han pisker opp havet ved sin kraft, og han knuser Rahab ved sin forstand. Ved sin ånd smykket han himlene, hans hånd knuser den flyktende slangen. Sannelig, dette er bare utkanten av hans veier, en svak hvisking av ordet vi hører om ham. Men drønnet av hans kraft, hvem er den som forstår det?